Let's try with some rhythm. Jeg kan egentlig ikke tenke meg et par som er så kontrollfriker som dere av og til. Fordi når vi skal sitte barnevakt, så får vi, vi har jo ikke noe erfaring selvfølgelig med barn, så, nei, så da får vi en lang, utførlig liste. Det kan være så detaljert som 1503, ta ut grøt av kjøleskapet. Kjære Tønne, tenk at jeg skulle ende opp med han som presenterte seg som Alexander, 27 år, og jobbet med data på Stavkroa. Vi hadde det utrolig gøy sammen, og jeg tenkte, dette her, det er jo for godt til å være sant. Og det var det jo, for du het Tønne og var 30 år. Jeg regnet med jeg som... dokumentert ganske godt tidligere i kveld, at du har skjedd analysegrupper, gått gjennom dagbøkene dine, gått gjennom listene for og mot Tønne, for å komme igjennom til et første utkast som du kunne jobbe videre med. Så jeg valgte å gå inn for en, som dere kanskje kjenner fra barneskolen, tilnærming hvor du har den fisken, hvor du har en introduksjon, og så har du en hoveddel, og så har du en avslutning. Nå er det jo slik at dere sikkert hadde sett frem til å høre historien om Elise sine første rap, Elise sine første steg, Elise sine første ord og hvilken jordmor som tok imot henne på Haukeland sykehus. Dessverre, jeg må skuffe dere som hadde forventet hele historien om Elise minutt for minutt. Flere i gjengen som har egne notater på telefonen sin, med rare quotes fra Elise. Da vil jeg bare nevne noen av mine favoritter som kom opp nå. Det er ikke til å trekke under en skuff. Okay. Det å holde noen på pekepinnen. Og det ukjente uttrykket duty call. Tønne fortalte meg om meget fornøyd over at han hadde funnet en 8 år yngre dame. Du hadde møtt en dame som i dine ord var balsam. En som ser deg for den du er. En som forstår deg. En som er ambisiøs som få. En som heldigvis ikke er like sta som Tønne, men bare nesten. Men jeg prøvde jo å spille litt kostbar. Du derimot, du var absolutt ikke keen på å spille det spillet. Så 2 måneder og noen få dates etter at vi hadde møtt hverandre, så ringte du meg og sa, jeg er en enten eller person. Og jeg er veldig glad for at du stilte meg det ultimatumet, fordi sannheten er at jeg tenkte på deg hvert sekund, sjekket mobilen konstant og droppet alt på jussen, for ville bare dra hjem for å besøke deg. Det å se deg som pappa har øket evnene mine til å se alle dine sider, satt i bevegelse, satt i funksjon. Du har egentlig vært en godt skjult perle, inntil Elise fant deg. Dere er et så bra team. Helt uslåelig kombinasjon. Tønne, han utsetter ting, og Elise organiserer. Og Elise, hun stresser seg opp, og Tønne roer ned. Hun har polert og polert og pusset og pusset, og vipst! Der har vi deg. Som den skinnende stjernen du er i dag. Street.
Lise, jeg har utrolig respekt for deg. Du den sterkeste jeg kjenner. Og det beste eksempelet på det jeg kan gi er egentlig fødselen. Da vi kom inn med Olivia, vi var gravide, som det heter. Og vi skulle få et barn. Og jeg satt og gråt, som alle fedre gjør. Så bare mellom riene så bare lå du og pustet og så på meg og sa, dette går fint. Du viser så enorm kjærlighet i hverdagen for meg og Olivia. Og Olivia kunne ikke hatt en finere pappa enn deg. For en tålmodig, beskyttende og tilstedeværende pappa du er. Jeg elsker deg så utrolig høyt, og jeg gleder meg til å dele resten av livet mitt sammen med deg.